Det vi skal lage til nå, det hva som skjer når du trykker på denne knappen. Den knappen der heter jo button 1. Så hvis jeg trykker på button 1 her, så får jeg opp alle tingene jeg kan gjøre når man trykker på button 1. Og det vi trenger, det er den her when button 1 klikk. Så den drar jeg ned her. Så det som kommer inn i denne blokka, det er alt som skal skje når man trykker på den knappen. Når programmet starter, så er bildet nummer 1. Så det jeg vil skal skje, det er at vi skal gå ned gjennom denne lista, og så skal vi hele tiden øke det bildenummeret, helt til vi kommer ned dit. Så vi kan øke bildenummeret helt opp til 3, og bytte bildet fra den lista der. Så, men for å holde kontroll på at det ikke blir større enn 3, sant, så må vi ha logikken der. Men først må du inn på kontroll der, og så må du gå på if, do else, den her, og dra den inn dit. Så det vi skal sjekke, det er om det bildenummer er større enn eller lik 3. Så lenge bildenummeret er mindre enn 3, så skal den øke det bildenummer med 1. Så vi går på en sånn her. Så lenge bildenummeret der, og det kan du finne og trekke ut ved å trykke her, og så gå på app bildenummer, app variable bildenummer, er mindre enn, og så må du på math for å finne tall som du drar inn der, og så sier du 3. Så lenge den er mindre enn 3, så skal bildenummeret økes med 1. Så da går vi på variables, og så går du på change app variable bildeliste, står det der, men vi skal bytte bildeliste til bildenummer. Så. Og når det blir lik 3, så skal vi la bildenummeret gå tilbake til å bli 1. Så da går vi på variabler der, og så tar vi set app bildenummer, det står i bildeliste der, men bildenummer, 2, og så math, 0 ut med. Så det er greit, da vil det nummeret oppdateres hver gang. Men det er ikke nok, fordi vi må også samtidig endre det bildet som er inne i denne image-komponenten. Så hvis du trykker på image der, og så set from image set picture to. Den drar vi inn, så putter vi den inn der. Den skal jo ikke være det her, men den skal være noe fra denne lista som vi hadde. Så hvis du da går på lists der oppe, og så går du og ruller ned til du kommer til der hvor du har en sånn hashtag her. Så drar du den ut og putter den inn i stedet for det der frog-greia. Jeg vet ikke om frog blir liggende bak den her. Og det er ikke i denne lista, men i den lista som heter bildeliste. Så det her hiver vi bare i søpla. Goodbye. Og så går vi på variabler. Og så sier vi variable bildeliste. For det er jo liste. Og vi skal ikke hente nummer 1, men vi skal hente det nummeret som er bildenummer. Så variabler der, og så tar du variable bildenummer og putter det inn der i stedet. Og når du har fått det der til, det er viktig at du gjør det helt rett, og så kan du kopiere hele denne komponenten, duplicate, og så putte den inn der. Så du kan se på det der, og så kan du se om du får til å gjøre det. Det er change app variable bildenummer, det vil øke bildenummeret med. Og det her er det all den programmeringen som trengs for at dette skal virke. Så jeg håper du fikk det til.